Dette er ikke oss av Neda Alai. Det er boka for deg som liker å gjøre et dypdykk i noen andre sitt liv. Det er boka for deg som synes at hovedpersonen og hvordan hovedpersonen tenker er noe av det mest spennende med en roman. Sannas liv det blir snudd på hodet når mor og hennes dør av kreft. Faren har glemt hva det egentlig betyr å være pappa. Så Sanna, hun må lage kaffe, hun lager middag, hun vasker klær. Samtidig så har bestevenninna til Sanna, Mie, sluttet å bry seg. Hun bryr seg bare om den nye bestevenninna, som heter Mitra. Men så skjer det to ting samtidig. En ny gutt, Josef, begynner i klassen. Og Sanna finner mamma sitt gamle kamera. Hun husker det mora en gang sa om å huske å se på og observere de fine øyeblikkene i livet. Og sammen med Josef så begynner hun å ta bilder av nettopp disse. De fine øyeblikkene, lyspunktene. Og der finnes faktisk sånne fine øyeblikk. Der finnes lyspunkt midt oppi den vanskelige familiehverdagen, i sorgen og i venninnedramaet. Dette er ikke oss, er en nydelig og rørende bok om livet og om å gripe øyeblikket. Det er boka som passer for deg som liker å lese om venner, kjærlighet, hverdag, og ikke minst for deg som elsker å ta bilder.